virker som helt klart at det du som fikk tak I mest mat. Jeg var ganske sulten faktisk, så når jeg kom dit, så jeg sørget for at jeg fikk spist litt. Men jeg ble veldig kvalm, for vi spiste veldig mye forskjellig. Det var mange ting som ikke ble tatt med her også. Og så lurer jeg på fått munnsår eller noe sånt, en av de folkene vi tok med. Åh, det ekkelt! Det sikkert hun eldste av de. Ja. Gammel. Jeg fikk noe klappe for det. Ja, det klapper for. Du, Steinar, du skal bli sittende, for du skal bli med oss videre I karrieren og hjelpe oss med tvangsaktuell satire rett over pausen. Men vi må ta en kjapp reklamepause. Vi snakker snart! Det noe galt med den bjellen her. Kling, kling, kling. Nei, nå fikk han det. Jeg synes det var veldig hyggelig å være her, men jeg savner Tore og Bjørte. Neida, jeg gjør ikke det. Jeg savner ingen. I dag synes jeg programmet har gått så utrolig bra at jeg vet ikke om jeg skal le eller grine. Hahaha.